Ingenting. Roman av Carmen Lafòret. Den 18-årige og foreldreløse Andrea ankommer sent om natt Barcelona for å bo hos sine slektninger mens hun studerer ved universitetet. Borgerkrigen har forandret alt og satt sitt dype preg på de overlevende, således er det nærmest ingenting igjen av Andreas familie. Samtidig skildres en ung kvinne full av engasjement og forventninger til storbyen, studiene og det nye, frie livet. Overalt møter hun frykt og mistenksomhet, og i den overfylte leiligheten lever familiemedlemmene i en kvelende og innelukket verden hvor galskapen fra fortiden bringer den unge Andrea inn i en tilværelse dominert av løgn og fortielse, baksnakkelse og sjalusi. For å lese mer om boken, klikk linken under.